Fremtidens kunstverk er samfunnet selv, menneskeheten selv, verdenssamfunnet. Fremtidens kunstverk er utviklingen av det beste som vi mennesker kan være i stand til å utvikle. Hva gjør vi da? Jo, først er å utvikle mennesket. Vi forstår det menneskelige programmet, vi forstår hvordan og hvorfor mennesker tenker. Vi forstår hvordan og hvorfor vi relaterer oss til det vi tenker og måten vi tenker på. Med andre ord, hvis vi skal lage verden, verdenssamfunnet, til kunst, så må vi jo naturligvis forstå mennesket først, og så må vi organisere verden på en hensiktsmessig måte, hvilket vil si at vi må kontrollere i alle fall de fem mest presserende problemene i verden i dag, da. Og det første problemet er overbefolkning i store deler av verden. Ingen politikere har adressert problemet med overbefolkning, og det er veldig synd, fordi overbefolkning er et prekært problem. Det fører til alle de andre problemene som verden sliter med. Det fører til forurensning, det fører til climate change. Altså det fører til forurensning, kriminalitet, sykdom, epidemier. Det fører til alle de andre problemene som verden sliter med, også selvfølgelig økonomisk ustabilitet. Så overbefolkning i store deler av verden må tas fatt i. Og min tanke er at det må etableres et slags verdenssenat, altså de forente stater, eller altså de forente nasjoner, FN, kunne opprette en organisasjon innen FN, la oss kalle det verdenssenatet da, som tar fatt i de fem viktigste problemene.